Du skal linda det på det tannet vi har. Ser dere den der? Den løses den der. Ja, jo da. Den må lage seg rett der. Jeg har ikke tatt bedøvelse. Jeg er litt grønn på fingrene for jeg har vært ute. Ja, jeg har ikke tatt bedøvelse, men vær forsiktig. Ja, eller dussa. Hva er vitt da? Husk at du skulle tørske tannene først. Ja, men jeg må jo bekke den ut. Jeg tørsker, ja. Jeg kan ikke tørske. Hva skal tørske med? Jeg skal jo blåse en tørr. Ut på seg. Jeg må jo ta bort det bomullgrøya du har tullet med. Du har jo OB. Oi, tannet fulle. Der har du jo også mest sannet. Slett, ja. Gjør det du skal gjøre. Herregud, for tennet rett ut av kjefen på deg. Søtt. Ja, la den jo være sånn. Men jeg dotter dit og så er en lodak. Har du en suge også når jeg smøtter litt? Ja, det er bra. Satan, det. Skjønner du det? Og så... Du må jo se mot meg. Jeg visste en dette av, nå. Hva gjør du da? Herregud, Raimond, du er jo stor del av tannet. Oh my god, nei, jeg får ikke løsen her. Jeg skal ikke av. Ja, men hvordan skal jeg gjøre det da? Du skal løfte den litt opp, og så skal du kile liv inni der, og så skal du klemme den på plass. Ja, men jeg er ikke sikker, for du kanskje har kilet litt. Ja, jeg er forsiktig. Jeg er helt forsiktig. Oi, oi, oi. Kanskje det er mye bedre å ta store, så dørte enn dørte her. Det hadde du aldri fått ut. Skal du på begge? Ja, det kommer du på begge siden, for det er ikke så stor plass. Fikk fingeren. Du får ikke ta den inn. Ja, ja, vent nå. Du støtter meg fort. Da. Hold den der. Ja, men... Hold du der. Ja, men den blir jo fast i tannet din. Det gjør ikke det. Jo. Det gjør masse. Ja, ja. Jeg skal ta med den der tråden og gnikke det bort. Nei, ikke ditt ennå. Hold litt på deg. Ja. Ja, bra.
Ja, det er jo hørt. Hva gjør du? Hva gjør du? Det ser jo bra ut. Det er kanskje litt uglatt nå når du fikk lim utenfor. Det går. Det går så bare godt, det. Ja. Ja. Litt, det er sånn det. Se hvor fint det ble. Ser dere? Okay. Der var det. Helt fint. Ja? Andre tenner, det var det. Tusen takk. Vær så god. Linda kan fikse tenner.